Ja, nei, da det første seriekamp etter ferien i morgen mot Kattem. Hvordan ligger vi an sånn formmessig? Det ser veldig bra ut, synes jeg. Jeg synes det har vært veldig bra trøkk på treninga, og veldig gledelig med 20 stykker på treninga. Vi har fått spille på store flater, og det tett konkurranse om plassene. Så, sånn sett så ser det veldig bra ut. Ja, vi har fått, det jo noen spillere tilbake. Selv om noen har blitt litt skadet, så har vi fått en del tilbake nå. Kan ikke du si litt om det? Ja, veldig hyggelig når Marita i kanonform og starter i morgen. De tilbake igjen. Hun starter ikke, men hun kommer nok mest sannsynlig innpå. Og så har vi litt smårusk med Katrine som litt usikker. Ingrid står over i morgen og klar igjen til uka forhåpentligvis. Og så Nasra må zone for kort. Så vi men vi godt skodd nå, så jeg tror at det her blir veldig bra. Deilig å ha 15 pluss på trening. Ja, det innmari bra, og det merker jeg på jentene også. Altså, de koser seg nå, og det tetter seg litt, og det sånn vi skal ha det.